Vær så snill og støtt folkeaksjonen mot vertikal filming. Dette her et problem jeg har følt på kroppen mange ganger. Folk tar bilde og fokuserer bare på meg, men det jo damene mine som står ved siden av som jeg har lyst til å vise. Så støtt opp for en god sak.